Preben! Dennis! Vi er fans! Det var Dennis som begynte først med at vi kom inn i Minecraft, og så da Dennis merket til at det rett og slett ikke var en trailer da, på en måte, eller noe for å promotere Minecraft. Da han så at det ikke var noe spesielt som liksom promoterte Minecraft, så tenkte han at ja vel, da får jeg lage det jeg da. Dagen etterpå så bare brrrr, 10.000 views, og det tok helt av og sånn. Jeg allerede startet med YouTube på Varekanalen, og så begynte jeg å se veldig mye på Let's Play og sånn, og så tenkte jeg, det er jo ingen skikkelig bra norsk Let's Play, synes jeg da, så bare, Preben, kom til Mamle og begynner å lage Let's Play som er, han bare, ja, ja, og så overtalte han til slutt da. Og da ble det Let's Play. Så han fikk meg med på Prevs & Dennis. Og så sa han at, ja, ok, jeg kan redigere og alt sånn, du trenger ikke å filme eller noen ting. Jeg tar meg av alt, sa Dennis. Da satte jeg av tid da, på en måte, til å filme Minecraft-filmer når jeg hadde tid da, på en måte. Og så endte det med at jeg hadde ikke så veldig lyst til å gå på skole nå. Og da sa jeg rett og slett til legge, og så bare flyttet jeg til Dennis. Og så etter det så tok det veldig av, og da var det sånn, ok, vi kan leve av det. Og så startet vi kontor, og nå er det egentlig bare det. Så lenge vi kan ha det gøy og leve av det, så er vi egentlig fornøyde også. Hva er det som er det mest utfordrende med å drive med YouTube på den måten? Fortsett å være kreativ. Vi pusher veldig for å være så kreativ som mulig. Og det å liksom fortsette å prøve å liksom bare innovere og dra Let's Play litt lenger enn bare å sitte og spille Minecraft sesong 40.000 liksom. Så det er liksom, ja, bare være kreativ hver dag og stå opp og jobbe hardt og være smilende og glad. Men noen dager er det kjipe, noen ganger iblant, så da er det sånn bare, åh, jeg vil ikke være glad i dag. Så må liksom, noen få ganger så må liksom bare pushe opp smilende litt, og så bare, men generelt så har det veldig gøy da, så blir vi fort glad etter vi har begynt å filme da. Målet vårt var å ta over det norske markedet der. Vi har så mye kreativitet som bare må ut, og da YouTube, det passer perfekt. Gjennom hele, helt siden vi startet, så har det liksom ikke vært noen problemer. Det har, ja, egentlig bare vært en dans på roser hele veien. Tips eller triks eller et eller annet for å bli stor på YouTube? Tips 1. Aldri gi opp. Du må være dedikert. Du må laste opp hele tiden, holdt jeg på å si. Altså hver dag. Helst en gang i uka, det er minst altså. Og hvis du er Let's Player, så er det beste måten du kan få på å bygge et publikum, er daglig. Du må ha en god porsjon flaks. Så det er veldig viktig å prøve å være kreativ, og prøve å gjøre noe nytt. Kanskje noe som ikke alle andre har gjort. Du må kanskje prøve å komme på din egen da, som for eksempel søndagskos, der man bare tar challenge fra mora si, for eksempel, jeg vet ikke. Du må ikke være redd for å liksom gå ut i den store verden, og liksom prøve å ta kontakt med andre. Andre YouTuber helst. Se på andre store YouTuber og kopiere dem, men lære av dem liksom. Så er det som liksom, ja, han gjør det, ja, kanskje jeg kan gjøre litt sånn jeg også, og så bare gjøre det på den måten i stedet for. Det er lov å lære, men ikke kopiere, det blir veldig teit. Du bør ha en god mikrofon, så du høres bra. Det er ikke sprakende, det er ikke dårlig lyd. Og så, for all del, ikke bruk mekanisk tastatur, for det er det mest irriterende som finnes innenfor Let's Playing. Takk for meg. Meg, Preben og Ruben har et selskap. Ruben er lillebroren min som hjelper oss, som heter Rakkefilm AS. Og ja, alle oss tre lever av det. På fritiden slapper jeg av, rett og slett. Kanskje gamer med kompiser. Jeg har dratt inn noen av mine kompiser, da, litt sånn på livestreams og sånn. Ja, fritid, ja. Jeg savner fritiden min. Vi får litt fritid. Bare lade energien her, så er jeg ute og reiser da, med venner eller andre ting liksom, på eventyr i ny og ned, så fort jeg kan da. Så det er fordelen med YouTube, at jeg kan bare, ok, jeg tar en fri en uke, så får jeg filme i en uke forkant, liksom. Spise middag og, ja, rett og slett. Dennis, du spiser pizza med oss! Ja! Ha det! Abonner på kanalen og lik denne videoen! Jeg er Dennis, og jeg liker pizza. Hallo! Hei, Brede! Velkommen tilbake til Røkker med en ny video med dere. Og så har vi fått en presentere dette. Hallo! Ha ha ha.